Johan Nygaardsvold har fått betegnelsen en av de største høvdinger i norsk politikk i den nyere historien. Hans gravferd fikk en oppslutning som svarte til det. I Hummelvika ved Trondheimsfjorden, der Nygaardsvold er født, der hans hjem var, var alle med i sørgehøytida. Hans hus i Hummelvika. Til gravferden møtte mange av landets kårene, med Stortingets president i spissen, odelstingspresident Hambro, flere regjeringsmedlemmer, Einar Gerhardsen og statsminister Oskar Torp. Fru Nygaardsvold kommer sammen med barn og slektinger. Hans Majestet Kongen, som var en personlig venn av Nygaardsvold, og kronprins Olav var også med. Inne i den lille hvitmalte kirken sto Trondheims ordfører og Johan Falkberge Marskalker. Menigheten var fulltallig. Utenfor kirken tusener på tusener. Etter sørgehøytidligheten i kirken ble kisten båret ut til graven. Gamle arbeidskamerater senker foreningsfanen som en siste hilsen til Johan Nygaardsvold.